Dette er Jakt- og fiskepodden, en podcast fra Statskog. Samarbeid på tvers av landegrensene skal gi mer kunnskap og mindre konflikt rundt forvaltningen av elg, ulv og jerv. Med oss I dag har vi Barbara Zimmermann, velkommen tilbake. Takk. Du professor ved Høgskolen I Innlandet, og så du også prosjektleder I et grenseoverskridende prosjekt. Hvorfor det? Med? Det veldig plagsomt utgangspunkt, kjenner jeg, når jeg prøvde å lese litt om det prosjektet. Hvorfor kan ikke dyrene forholde seg til landgrensene når forvaltningen egen I Sverige og egen I Norge? Ja, hvis den bare hadde sett at det var noen grenser der. De ser jo ikke disse grensene. Det jo bare vi som har det på kart, ikke sant? Mm-hmm. Ikke vi engang ser de grensene når vi ute I terrenget. Men jo, for så vidt landegrenser ser vi da. Fordi det har det blitt hugget. Men det jo mange andre grenser også. Det jo kommunegrenser, og det eiendomsgrenser, og det en ulvesone, og det en nasjonalpark. Og det jo mange, mange, mange grenser. Vi ser dem ikke nødvendigvis selv. Det jo det grensevilt heter prosjektet. Det et norsk-svensk samarbeidsprosjekt. Og det går både på tvers av landgrenser, men det går også på tvers av ulike typer vilt. Ja. Både byttedyr og rovdyr. Riktig. Og det spesielt, ikke det? Ja, for så vidt. Det ikke så mange prosjekter som jobber på tvers av arter, men det jo egentlig kjempeviktig at vi ser på økosystem under ett, da. Men nå snakker jeg litt stort, da. Vi ser kun på tre arter pluss skogbruk, men, men likevel så det kjempeviktig, fordi vil man forvalte elgen, så må man jo ta hensyn til ulven, kanskje også til jerven. Snakker vi om forvaltning av ulv, så har det også en påvirkning på jerven igjen, ikke sant? Så dette henger jo sammen, og det dumt å bare konsentrere seg på en av artene. Så her har vi nå hatt muligheten til å se på flere arter sammen. Mm. Mm-hmm. Statskog medlem I prosjektet, jeg med I prosjektet, du med, Jonge? Ja, det helt riktig, vi med I ressursgruppen I prosjektet. Ja, hvordan det med jeger og fisk? Ja, vi også med I ressursgruppen, og jeg tror kanskje... To stemmer, faktisk. Ja, det vi nok kanskje, ja, men det jo ikke mer rett og rimelig, da. Men vi Hedmark og Forbundet sentralt. Ja, ja, inne I det, ja da. Og vi nok litt sånn, vi veldig lyttende. All kunnskap god kunnskap utgangspunktet vårt, ikke sant? Og så vi følger spent med. Barbara, kan du ta oss sakte og forsiktig inn I prosjektet? Hvilken type prosjekt det? Ja, jeg skal begynne med å si at dette et EU-prosjekt. Da. Så det finansiert av Interreg-midler. Halvparten da, finansiert av sånne EU-midler, og den andre halvparten den kommer som egen innsats da fra de institusjonene som med, og også av fylkeskommunen I Hedmark. Det et prosjekt hvor vi ønsker å se på hvordan vi kan få til en bedre forvaltning tvers av grenser. Som sagt, vi har disse grensene, de ikke synlige for dyra, de krysser disse grensene, og det en del utfordringer. Det veldig lite samarbeid, for eksempel tvers av landegrense I forvaltningen. Mm. Så det det vi skal ta tak I, at vi får et bedre grunnlag da, til samarbeid tvers av grensa. Og det gjør vi på forskjellige måter. For det første, vi jo forskere, da, så vi må jo, det viktig å skaffe kunnskap, sånn at vi har, sånn at forvaltene har et bedre grunnlag. Det på en måte prosjekt nummer ett, da, det å skaffe mer kunnskap. Og prosjekt nummer to, det å få forskjellige interesseorganisasjoner og forvaltningen til å sitte ved samme bord og snakke sammen. Både sånn at de kan inspirere hverandre, at de kan lære fra hverandre, men også at vi kan lære fra dem og se hva behovene, hvor ligger problemene, hva må vi forske på, hva slags kunnskap trenger de for å kunne få til et bedre samarbeid. Og det da den ressursgruppen da, som både Norges Jeger og Fisk og Statskog representert I, men og da også med tilsvarende organisasjoner på svensk side.
Så dette er veldig, veldig interessant for oss, fordi vi vanligvis så, som forskere så sitter vi i våre elfenbenstårn og driver med våre statistikkprogrammer eller er ute og observerer dyr og sånn, men her jobber vi nå med noe som er litt grann utenfor vår komfortzone, men utrolig interessant. Ja. Hvor langt har det kommet inn? Når startet det? Vi startet for litt over et år siden. Så nå har vi hatt, ja, nå er vi egentlig så er vi halvveis nå, faktisk, fordi det er et treårig prosjekt. Og vi har i fjor, så ja, vi fikk tilsagn i desember, eller november 2017, så startet vi 1. desember da, 2017. Så det har gått slag i slag. Vi bestilte med en gang halsbånd, fordi vi måtte jo være klar til merkesesongen, og så begynte vi med merking, og så begynte vi med feltarbeid, men også begynte vi også med ressursgruppearbeidet. Men før jeg går inn på det med merking og sånn, så må jeg forklare litt hvorfor vi og hva, hvorfor vi skal merke dyr. Det er slik at vi har innenfor den der kunnskapspakken da, som vi vil levere til forvaltningen og til allmennheten, der har vi 4 underprosjekter. Vi har et prosjekt som går på å sammenstille, altså å se på historikken, altså den historiske utviklingen i forvaltningen på begge sider av grenser, både for elg, ulv og jerv. Det er de 3 artene som vi konsentrerer oss på nå. Så historikken og også da dagens forvaltning. Fordi når vi var på vår første ressursgruppemøte, hadde da innkalt alle disse, både forvaltere og interesseorganisasjoner, så fant vi jo ganske fort ut at man vet jo egentlig ikke hvordan man gjør det på andre siden av grenser. Så det var... Det er veldig artig å høre, vet du. Ja, det er fascinerende. Ja, det er det. Og det var slik der, jeg visste jo litt, men ikke alt. Og det var slik der, det er ganske store forskjeller på svensk og norsk forvaltning. Ja. Det er det. Det må jeg enige om. Ja. Veldig store forskjeller. Veldig store. Det var mange som fikk sånn aha-opplevelse der. Og det var såpass mange aha-opplevelser at vi faktisk måtte ta en gjennomgang fra norsk og svensk side og ha det i neste ressursgruppemøte. Ja, så det er veldig interessant. Og vi ser for oss da at vi lager en brosjyre hvor man liksom da kan liksom ha på venstre side så har man Norge, på høyre side har man Sverige, eller omvendt da, men hvor det liksom er et skematisk framstilt hvordan forvaltningen faktisk fungerer da, for disse 3 artene. Så det er ja, det er da den der delprosjekt nummer 1 da, hvor vi skal se, og jeg må legge til at det er klart at dagens forvaltning, den er jo da et resultat av historikken, ikke sant? Så derfor må vi også kunne forstå historikken. Så det er delprosjekt 1. Og så delprosjekt 2, der ser vi på elgen. Fokus elg og skog. Fordi i de traktene i indre Skandinavia, altså spesielt i de nordlige traktene, i nordlige finskogen, så har vi da trekkelg. Og elg, hva er det for noe? Trekkelg, ja, det er elg som da en del av elgbestanden har trekkatferd, det vil si de trekker til, de har atskilte sommer- og vinterområder. Så de trekker ifra et vinterområde til kalvingsområdet, altså hvor de da kalver og har, er der faktisk over jakttida og fram til snøen begynner å bli så høyt at de da snur og kommer tilbake igjen til vinterområdet. Så den trekker da over grensa her? Og det trekker, litt avhengig av hvilke dyr det er, kan godt fort være over grense, i hvert fall over landegrense, men også selvfølgelig over mange sånne kommunegrenser og eiendomsgrenser og så videre. Forvaltningsområder. Ja. Og typisk da at den trekker til et område der de grunnere som da eier skogen her, ikke har jakta på den. Sånt? Altså han er i et sommerområde og er typisk til etter jakta herover. De grunnere har en fordelt hånd, og så trekker han ned, og så er det andre grunnere som tar på en måte byrden med å fore noen vinter nå. Ja, det kan det bli konflikter da. Ja. Og det kan det bli store konflikter, fordi det er jo elgen må ha mye mat. Den spiser omtrent 17 kilo med kvister om vinteren per dag. Så da betyr det at
at man får ganske store beiteskader i de områdene hvor elgen står konsentrert om vinteren. Ja, det som er fokuset når du snakker om skogbruk, er det beiteskader på, ja. På plant og skog? Riktig, mm-hmm. riktig. Og da er det, på må- kan du si, litt sånn urettferdig, fordi som Jo Inge sa, det er liksom, noen har liksom bare goder med elgen. De har jakta, de kan liksom høste av det overskuddet. Mm. Og så de som da har, en grunneier som da har skogen sin i et vinterbeiteområde, har egentlig bare ulemper, da, så, sånn å si da. Mm. Fordi da, jakten er jo vanligvis da over når elgen kommer. Så man har jo, men det som da har skjedd, det, på svensk sida så har man da utvidet jakttida. Man har jo også hatt noen forsøk i, på norsk sida, men det er nå ikke lenger nå. Men på svensk sida så har man da utvidet jakttid til slutten av januar, i noen områder til og med til slutten av februar. For å, slik at også de da kan høste av den elgen som gir skader, for å få ned elgbestanden. Og det igjen, hvis man da har en sånn grensekryssende elgbestand, så er jo det selvfølgelig da igjen et problem for de områdene i Norge som har sommerelgen. Fordi da blir elgbestanden, altså den trekkelgen, den blir da redusert, så da er det kanskje færre dyr som kommer tilbake og kan høstes av. Og det, den bestandsreduksjonen på svensk sida, den avskytningen, den har faktisk hatt en ganske stor påvirkning på avskytningen etterpå på norsk sida. Så, ja. så det er den nedgangen i antall skutt elg på norsk sida, den skyldes, ja, delvis litt på grunn av den ulven, men den skyldes også den sterke avskytningen man har hatt. Og det var en villet politikk, faktisk ikke bare på svensk side, men også på norsk side, få ned elgbestanden for å få ned beiteskadene. De var alt for høye. Ja. Så det delprosjektet, det ser på den elgen, elgtrekk da, og hva slags påvirkning det da har for skogbruket, og hvordan hvordan også jakta da påvirkes av en sånn trekkende elgbestand. Og for å kunne gjøre, for å kunne kartlegge elgtrekket, så er den enkleste metoden, det er å kunne følge enkeltdyr. Og det er derfor vi da har satt på GPS-halsbånd på en 35 dyr, som merker da i disse vinterbeiteområdene, og som da sprer seg. Og det er veldig spennende resultater derfra allerede nå, så kan jeg prate litt etterpå om resultatene. Mm. Men jeg tenker kanskje jeg må gå videre med oversikten over alle de kunnskapsprosjektene. Ja, ja. Ja. Så har vi et tredje kunnskapsprosjekt som ser på samspillet da mellom ulv og elg og skog og jakt. Så her tar vi også ulven med inn i dette trekkelgbildet. Vi har jo innenfor Skandulv-prosjektet, så har vi jobbet mye med predasjon, eller så vi vil finne ut hvor mange elger som går med en ulveflokk. Og vi har da også sett på hva slags påvirkning det har da på elgbestand. Vi har gjort disse studiene egentlig i en tidsperiode når ulvebestanden var på vei opp. Men vi manglet data fra den tida da når ulvebestanden har begynt å bli ganske tett. Spesielt langs ved grensa så har vi hatt en sånn fortetning av ulvebestanden, og vi har ikke gode data på det, så her har vi nå muligheten til å faktisk hente inn den der drapstakten, eller altså nå kan vi måle ulven. Det høres ulven. Litt fælt ut. Ja, det høres fælt ut. Ok, jeg skal si det litt litt andre. Nå kan vi faktisk måle ulvens uttak i området hvor det er veldig tett med ulv. Er du fornøyd? Ja, veldig bra. Ja. Det kan jo tenke seg at vi har jo sett at hvis ulven har bra tilgang til elg, så tar den mye mer enn det den egentlig trenger. Hvis den har dårlig tilgang til elg, hvis det er små revirer, noe som forventes når det blir veldig tett med ulverevir, så vil de også bli mindre.
så tenker vi at da blir det sannsynligvis mindre tilgang til elg, og det igjen vil da bli en nedgang, muligens, i uttaket. Det er noe vi skal teste nå. Mm. Ulvebestanden har jo økt både i Sverige og Norge. Ja. Ja. Mm. Ja. Mm. Og det som er litt interessant her nå, det at vi har en sånn eksperimentell situasjon. Vi har da, altså, nå skal vi ta oss en reise fra vest til øst, og begynner vest for Glomma. Der har vi ikke noe etablerte ulverevir, for der skal det ikke være revirheftende ulver. Mm. Så der har vi en situasjon hvor vi ikke har noe ulver, men vi har en elgbestand som da overvåkes med elgjaktstatistikk. Så krysser vi Glomma, så kommer vi inn i det området hvor vi har på norsk side, hvor vi er ganske tett med ulv, også langs ved grensa, og hatt faktisk det området hvor det har vært ulv lengst nå i de siste årene. Fordi det er jo i Finnskogen hvor de første to innvandrere har slått seg ned da i begynnelsen av 80-tallet. Og det er det startet. Hjemme hos deg, Inge. Og etter det så har det vært ulv hvert eneste år i det området. Så det er det området som har lengst med ulv. Så kommer vi til Klarelven, som er da forlengelsen av Trysilelva, de som er litt lokalkjent her nå, som da deler Värmlandslän i to. Krysser vi Klarelven og kommer øst til Klarelven, på østsiden av Klarelven, så er det faktisk tom for ulv. Og det er jo litt interessant. Det er jo egentlig ganske så godtatt at det er veldig mye ulovlig jakt som foregår der. Nå lærte jeg nylig at jeg ikke skulle bruke ulovlig jakt, det ordet, men krypskyting. Mm. Ja, ok, så ser vi da veldig mye krypskyting på andre siden av Klarelven. Og det gjør at det er tomt for ulv et eneste år, så når de registrerer noen spor på tidlig snø, og så er de borte. Og det er interessant, fordi da har vi da faktisk et område igjen da, som er tomt for ulv, hvor vi, men det er på en måte den samme elgbestanden, så vi kan liksom se igjen da på hvordan ser det ut der det er ulv, i forhold til hvor det ikke er ulv da. Mm. Med hva slags påvirkning har det da på elgavskytingen og elgbestanden. Så det er vårt studieområde da, som er på en måte en sånn gradient da, tvers over. Så veldig interessant. Så har vi et delprosjekt til da, og ja. det er et prosjekt som ser på jerven, og da sånn sier skogsjerven. Det er klart det er ikke en egen art, det er den samme arten som den jerven som vi har oppe i fjellet. Men det som er veldig interessant her da, det er at jerven, den har kommet tilbake til skogen. Den har overlevd i fjellet, men gjennom de siste 10-20 årene så har den spredt seg mer og mer sørover nå enn jo langt sør i Dalarna og langt sør i Hedmark, så har vi nå overalt i Finnskogen så har vi nå jerveobservasjoner og ynglinger. På svensk sida så er jerven totalt vernet fredag i skogslandet. På norsk sida så er det lisensjakt på jerv. Og så den forvaltes igjen da ulikt på de to sidene av grensene. Så et av målene vi har med den der jerveprosjektet, det er faktisk å få til en god, eller utvikle gode metoder til å kunne overvåke jerv i skoglandet. Vi har gode metoder for fjellområdene, men vi har ikke noe som er bra tilpasset for barmarksområdene lenger sør i skogen. Man vet veldig lite om jerven. Man vet egentlig veldig, veldig lite. Hva spiser jerven for det? Det er jo i utgangspunktet en åtsletter. På tysk så heter den jo filfras, det vil si spiser mye, spiser mangt. Så den kan spise hva som helst. Det er veldig sånn opportunist. Åtsletter, men er også et rovdyr. Mm. Telles jo som et av de fire store rovdyrene. Vi vet jo at den lett kan ta villrein, den kan ta sau. Vi vet for lite enda hva slags påvirkning den kan ha på elg. Den vil nok ikke ta voksne elger, men man kan teoretisk tenke seg at den kan forsyne seg av nyfødte elgkalver. Er det ulvens tilbakekomst i Hedmark som gjør at jerven har kommet tilbake? Altså kadaver, sier du, ikke sant? Der ligger jo elgkadaver etter ulvene rundt omkring. Ja, jeg tror nok at jerven hadde kommet uansett, men at ulven kan ha vært en medhjelper da,
eller gjort det lettere eller raskere for jerven å komme tilbake. Det kan godt hende. Men jerven klarer seg fint også uten ulv i barskogen, fordi det er masse mat der. Altså, tenk bare på all den slaktavfallen som ligger igjen i skogen, som er vanvittig stor tilgang til mat. Det har klart en kort periode, men likevel. Mm. Og så er det jo mye småknagere i skogen også, som jerven kan leve av, og så er det fallvilt, altså annen type, det er trafikkdrepte elger og mye mat å finne i skogen. Og så jakter den jo på småvilt også da om sommeren. Stor respekt for jerven. Mye mindre konflikter rundt jerven. Altså, det er jo jerv her i ulveområdet. Ulven er liksom veldig mye konflikter, fortsatt. Mens jerven føler at det går litt under radaren. Jerv og bjørn, det går greit. Ulven er fortsatt konflikter til. Bjørn har noe med geografi å gjøre, Jo Inge. Vi har bjørn, ja. Men jeg ser, vi har forskjellige forskningsprosjekter på vår grunn, og jeg er med på noen av dem, og da er typisk overvåking med kamera, viltkamera. Og da så kommer ulven, ulveflokk, det er i det området der, det er en ulveflokk, så kommer de først på en vei, for eksempel, og så kommer jerven etter, og så kommer reven. Mm. Så har du neste vei, så kommer ulven, så kommer jerven, så kommer reven. Og jeg tenker på, da er jerven alene, da, veldig ofte alene, og så er det en ulveflokk, eller flere individer sammen. Og de må jo møtes en gang. Og så han følger jo etter, tydeligvis, og finner deg et kadaver, og de tenker, de må jo møtes, de er ganske tøffe, da. Det er ganske tøffe trinn når de går alene, så kanskje møter på en hel flokk med ulver. De må, en eller annen gang, så må de treffes. Jeg så nettopp video av det. Møte mellom ulv og jerv. Ja. Og jerven var en barsking, altså. Ja, en tøffing, altså. Ja, det er en tøffing. Det er en tøffing. Ja. Det er det. Og så må vi huske på at den har en lange klør. Den er veldig god til å klatre. Ja. Så den kan også komme seg, den vet at den kan komme seg unna, ulvene. Det er det som er så spennende også nå med det prosjektet, fordi nå har vi da satt på halsband på både ulv og jerv og elg i samme område. Mm. Og nå ser vi faktisk hva som skjer. Hvor lang tid tar det før jerven dukker opp, ikke sant? Når jeg ser litt om du har fått noen overraskelser når du nå er halvveis i prosjektet. Du har sannsynligvis begynt å se noen interessante fugler. Ja, så det, enn så lenge så har vi masse sånne observasjoner, fordi vi har ikke analysert de statistiske enda, så vi kan ikke si at du så mange prosent så ser det og det. Men vi observerer mye spennende, kan si det. Klart, jeg følger jo med på skjermen, ikke sant? Og så det er jo liksom det første man gjør på morgenen når man kommer på jobb, det er å starte opp skjermen og se hva har dyrene gjort nå siste natt. Fordi det skjer masse der ute, og vi har jo hatt nylige tilfeller, ikke sant, hvor da ulvene har varroa-flokken, det er en av de flokkene som vi har, så det er et par, det er ikke en flokk, men det er et par, som vi har merket med GPS. De har da tatt en elg, og så de tok den elgen på kveldstid, og var da på den elgen og spiste sikkert på den i løpet av natten, og så på morgenen så trakk de munna, men allerede før de begynte å trekke seg unna, så kom en jerv hoppende da, eller for meg ser det ut som hopp, fordi det er sånn timesposisjoner ja. hoppe på kartet og kommer dit omtrent samtidig når ulvene da forlater dette området. Vi ser jo ikke hva som har foregått rett ved det elkadavret, men i hvert fall kommer dit. Ulvene da, de pleier å ha en dagleie 1-2-3 kilometer unna elkadavrene vanligvis. De trekker seg unna på dagtid. Det er sikkert noe sånn innesittende genetisk at man skal ikke oppholde seg ved et elkadaver. Det kan være farlig. På grunn av mennesker, ikke sant? At man kan bli oppdaget og skutt. Så de trekker seg unna. Og så kommer jerven, og er der hele dagen, og har sikkert kjempefest. Jerven er dagdyr, han har sagt. Jerven er aktiv dag og natt. Jeg vet egentlig ikke når de sover. Nei. Det er helt utrolig. Det er med, det er med på sprang hele tiden. Og så er det på dagtid, og så begynner de å trekke seg unna. Så kommer ulvene tilbake. Så her er det tydelig at de... den jerven var veldig rask til å oppdage. Hvordan han klarte å oppdage det var jo, den kom jo over en 5-6-7 kilometer til det kadaveret, så om man har hørt korpen, eller om man har fått noe lukt, eller det vet vi ikke.
Og så blir han der da, som sagt, over dagen, og så vet han sikkert at ulvene kommer tilbake på kvelden, og da bare, er det nå er jeg med, så nå reiser jeg. Som du nevner, Espen, at det var jeg overhovedet ikke kjent med, at det var noe samspill mellom de to rovdyrene der, men det er jo åpenbart det. Det er flere funn du har gjort, eller observasjoner. Ja, vi har jo også satt opp, vi har hatt to veldig dyktige bachelorstudenter, en Kristoffer Nordli og en Marius Rokstad, som har, før vi begynte med grensevilt, har studert det med jerv og ulv, og hvordan det samspillet er. Så de har da satt opp viltkamera på nydrepte elger, som da altså var drept av ulv, det var ulver som også hadde GPS-halsbånd. Satt på viltkamera der og da etterpå analyserte et kjempestort datamateriale og der så de jo også at på altså, både høst, vinter og vår, alle de elgene som da ble overvåket, så kom jerven, så de fant, altså alle de ulvedrepte elgene ble oppdaget av jervene. Og det var vanligvis en tidsforsinkelse på en 2-3 dager, men så var den der. Og det er bare om sommeren at den var kun på 60% av de ulvedrepte elgene. Fordi da er det, om sommeren så er det disse nyfødte små kalvene, og da tar den jo, da klarer nok ulven til å ta det meste. Og det er også mye mer byttedyr tilgjengelig for jerven på det årstiden om sommeren. Det økende kunnskapsgrunnlaget, kan det gjøre noe med konfliktnivået, tror du? Kan man komme litt videre? Ja, vi håper jo det da, men nå finnes jo en god del forskning som sier at kunnskap ikke nødvendigvis er det som demper konflikter. Ok, men, nei, ja. Det er ikke alle som lar seg villede til fakta. Nei, ja. Forvirret på et høyere nivå, ja. Hvordan opplevelse har du når du er på møter? Nei, jeg er jo i utgangspunktet naiv og tror på det gode mennesket, og så jeg tror på samarbeid, og jeg tror på det prosjektet, jeg synes det er jo kjempeordet, og vi må ha mer kunnskap, og jeg tror på å forvalte flere arter, samtidig vi er typisk enartsforvaltning, det er det vi driver på med, vi har forvaltet elgen, ikke sant? Det er vi driver på med, som de andre tatt seg til ulven, ikke sant? Det er jo en litt annen debatt. I det forumet her, så vi skaper et forum der vi kan prate sammen. Jeg synes det er nesten utrolig at vi ikke har gjort det fær. Og vi prøver å samle store arealer. Vi har jo klart å få til på elg og hjort, men ikke over grensa. Og det er slik dere, akkurat slik det ser ut nå, så ser det ut som svenske faktisk har mest å vinne på og samarbeide med oss, slik det er magefølelsen min, utenfor tethet og avskyting av det. Men det er liksom ikke, det er veldig tette skotter. Det er ikke vært noen samforvaltning over grenser. Det tror jeg kanskje vi kan se i fremtiden. Jeg håper det, at vi kan se det i fremtiden. Og ikke minst da få data på trekkelg. Ikke sant? Du får rekke ut reven, hen er det liksom potensielt konflikter, og hen åken sin elg vi fôrer på, ikke sant? Få kunnskap på bordet. Og så tror jeg jo at hvis vi klarer å få til det, at det forplikter begge hver, at vi også kan være med å ha en stemme inn i rovdyrforvaltningen. Det tror jeg på. Det vil være konfliktdempende. Espen, hvor ofte har dere samkvem med den svenske søsterforeningen? Vi har jo noen samarbeidsarenaer. Nordisk Jegersamvirke er en sånn, og vi samarbeider jo mye inn mot EU og da gjennom den europeiske jegerorganisasjonen FACE. Og vi snakker mye med svenskene. Våre folk i Hedmark snakker mye med sin søsterorganisasjon rett over grensen. Så for oss er jo også dette spennende. Jeg kan jo bare slutte meg til det Inga har sagt, egentlig, at det å hente inn kunnskap og det å etablere, ikke minst, da, det var jo både kunnskapsinnhenting og det å ha en arena for samarbeid og samsnakk, er viktig. Så veldig positivt og spennende hele greia, synes jeg. Det får vi jo se. Flere gnisninger i gruppa der også. Altså, det var noen som faktisk valgte å trekke seg ut. Ja, det er riktig. Vi hadde en representant, en svensk representant for en skogeierforening da, som trakk seg ut. Så det har vært et spenningsmoment i det første møtet vi hadde, en uenighet da, eller en misoppfatning egentlig av hva den ressursgruppen skal være for da. Mm. Vi skal jo ikke være en arena hvor det skal debatteres, men vi skal være en arena hvor vi skal prøve å få til, altså diskutere løsninger da. Og det var nok en misoppfatning der, så den har trukket seg ut, men vi vet at den
den skogeierforeningen i for seg, den er veldig positiv til prosjektet, så, de får jo all informasjon av oss likevel da, til tross for at vi nå mangler en representant. Men vi har direkte kontakt med dem da. Mm. Mm. Tror du det kan resultere i noe fast samarbeid på tvers av landgrensene? Det hadde vært fantastisk. Det er klart, vårt forskningsprosjekt er over etter 3 år, men vi håper at den der Interreg-ordningen fortsatt finnes når prosjektet er over, sånn at vi kan søke om 3 nye år, fordi vi har allerede masse ideer til et grensevilt 2, da, til en fortsettelse. Og det vil da også kunne gi garanti for at den ressursgruppen, det nettverket, kan fortsette, og at man kan bygge på det, og at man kan bygge videre på det. Da. Og det er klart, et slikt nettverk har jo ikke noe myndighet, eller de kan ikke, ja, men så kan de likevel påvirke sine organisasjoner når de da kommer hjem, ikke sant, etter slike møter, og de kan fortelle om våre funn, og de kan spørre sin organisasjon om innspill igjen da, tilbake til oss da, sånn at man kanskje etter hvert får til et varig nettverk. Det hadde vært fantastisk om man kunne ha fått til et varig samarbeid. Og så er det jo helt konkret, så kan man jo tenke seg å gjenoppleve det som har blitt forsøkt tidligere, nemlig en elgregion tvers av grensa. Mm. Det fantes et elgregion, eller det finnes egentlig fortsatt, men på papiret sovende, i hvert fall. Ja. Det er litt sovende nå. Elgregion, altså Svenor-elg heter det. Og det, veldig spennende, de har virkelig forsøkt å få det til, men så gikk det ikke helt. Prøve å få til et samarbeid da, tvers av grense, en elgregion som er tvers av grense, hadde vært veldig, veldig spennende. Hjertelig takk for besøket, det var veldig spennende å høre. Om cirka 1,5 år så kan du lette enda mer på sløret på helt konkrete resultat. Da ønsker vi deg velkommen tilbake når den tid kommer. Takk for besøket, det var dagens episode av Jakt- og Fiskepodden.